approach. I think we're going to do, if we do the Austrian journalists first, and then we do the Norwegian in Norwegian afterwards, if that's okay. We'll start with the journalists. If there are anyone here that wants to ask a question that are here at the stadium, just raise your hand. No one? Any Austrian journalists joining us in Teams? If you want to ask a question, just raise your hand in Teams. Otherwise, we'll just go to the Norwegian journalists. Da tar vi resten på norsk her. Da kan den norske... Da har vi Håkon, som var først. Så får du mute det. Unmute det. Vi hører ikke Håkon. I can't hear the journalist's question. Okay. Yeah, he has unmuted himself. We can try. Trond, kan du prøve Trond Hustad, så hører vi høre det i stedet. Ja, hallo. Yeah. Could you turn it up because it's very, very low? Hører dere med nå? Ja, vi fortsetter med Trond, så får Håkon etterpå. Jeg gratulerer, Henning. Tusen takk og like måte, Trond. Jeg hørte det så vidt på TV i sted, og da var du så glad at du bannet opp til flere ganger på fjernsynet. Sånn er det, vet du. I gledesrusen så kommer det helt sikkert et og annet som ikke er så vel overveid, men jeg synes i dag så er jeg en stolt mann. Jeg synes det er en gedigen prestasjon vi gjør. Det er stort for spillerne, det er stort for klubben, byen og området vårt. Så i dag er jeg særdeles stolt over det guttene presterer. Du har jo vært med på dette her før, og du har vært med på andre ting. Går det an å rangere den stoltheten? Nei, det gjør ikke det altså. Jeg tror nok... Jeg var like stolt og glad siste gang også, så sånne typer opplevelser, det går det nesten ikke an å rangere, for han setter like stor pris på dem. Så han er glad for at han får lov å være med og bidra til at han kjenner på den følelsen mer enn en gang i livet, for det hadde jeg ønsket alle kunne, for den er euforisk. Du er jo den eneste treneren som har tatt Molde til to gruppespill. Har du tillatt deg å tenke over det? Nei, jeg har ikke tenkt så mye på det enda, men når du sier det, så det er jo noe som... Det er en bra prestasjon det, men for meg så er det jo... helheten og dem jeg har med meg, og ikke minst spillerne som legger ned dette hver eneste dag. Og så har vi oppe i Molde en klubb som virkelig ønsker å legge til rette for å prestere ute i Europa. Og jeg synes vi begynner å nærme oss noe der at vi er med hvert år, og forhåpentligvis så skal vi være med og fighte om dette her enda oftere. Nå er vi jo videre, så vi får ta den først, men det er jo den erfaringen og sånne ting som dette her bringer med seg, det er gull verdt for et prestasjonsmiljø. Til slutt, du har sagt mange ganger at du ikke vil ønske deg en stor klubb, at ikke du har tenkt på hvem du har lyst til å møte. Du vil ha en overkommende motstander. Har du sett på den lista nå? Nei, jeg har ikke gjort det. Det har gått litt kjapt unna. Men altså, skal man være bonde ærlig, så liksom akkurat nå så gir jeg langen i hvem vi møter. For vi skal ut der og gi gass igjen. Det er liksom vinn eller forsvinne. Men som sagt, når vi først går videre og kvalifiserer oss for neste,
så gör vi ju det för att vi önskar vinna nästa år. Och det är det som har varit liksom inställningen. Det vi är inte med på det här för att vi bara ska ha fina upplevelser och resa på tur. Vi ska vinna också. Och då är det ju så att ska man se cynisk på det så önskar man ju ett lag som man kan slå. Det kan vi för så vitt göra. Vi kan slå ganska många vi. Det är inte det. Men ja, så är det. Det önskar jag. Tack. Tack Trond. Då prövar vi Håkon igen. Om du kan unmute det så. Där ja. Där ja. Hej hej. Ja, jag ser med Erling. Om det Magnus själva. Vi hör det väldigt dåligt nu. Nå? Ja, bättre. Nej. Nej. Nej, det funkar inte. Då tror jag vi prövar Simon från VG. Ja, är det lite dubbla men ska jag för att kan vara att Norge går lite in på detsamma. Men kan börja med Magnus från Feikrem som skårer 2 mål i dag. Vad säger du om det han presterar i löpet av en timme i dag? Det är Spør du med, så må jeg si at det er europeisk toppnivå, spør du med. Det er mye av det han holder på med. Og så vil jeg liksom understreke det at han får satt 2 i kassa i dag, da er det noen rundt den som legger til rette og jobber som galeislava også. Så liksom, Magnus, fantastisk fotballspiller. Sammen med de andre. Det er viktig å huske på at det er noen som setter den i de gode situasjonene, det er noen som labber noen ekstra meter. Så i dag så vil jeg selvfølgelig være med deg i hyllesten av en Magnus, men jeg vil også dra med de andre sånn at vi vet at dette er en lagsport, lagidrett for fantastisk levert av samtlige. På veien videre nå venter jo potensielt en ganske stor fisk i neste runde, men den erfaringen dere fikk for 5 år siden når dere ble slått ut mot Sevilla, så kan dere ta med dere på Norge fra det å på en måte ha vært i en lignende posisjon før da? Ja. Jeg tror dette er for laget som kommer fra Norge, så tror jeg den erfaringen du drar med deg gjennom det og har gjort det før, det teller mye. Og så er det klart vi har hatt noen tøffe kamper i fjor, utslagskamper som vi drar med oss. Så det å være i den situasjonen der oftest mulig, det tror jeg vi er helt avhengige av å være så ofte som mulig for at vi skal klare å ta de stegene som vi forhåpentligvis klarer i årene fremover. Vi har et fly vi skal rekke, så hvis det noen andre som vil stille noen spørsmål nå, så kan den få et par spørsmål til noen andre. Hvis ikke, så bare utbringer vi en skål. Kjempestor skål! Kan jeg få et siste spørsmål? Siste da, hvis det er ingen andre. Så ikke god, Simon. Ja. Dere var jo fryktelig nære ved å komme til Champions League. På en måte føler jeg at det at jeg nå går videre til slutspill, at det veier litt opp den skuffelsen der. Ja, altså. Det var en stor enn det. Det innrømmer vi, for vi følte at vi hadde den innenfor rekkevidde også. Men det er klart, nå
är vi väldigt glada för att vi kom in i det gruppspelet här och att vi nu är med och fighta I ett väldigt bra europeisk fällskap. Det syns ju ja, det är stort och det är viktigt, inte bara för oss I Molde, men norsk fotboll også, at vi klarer å få til sånne prestasjoner, at vi ute der og viser det at klubbfotballen forhåpentligvis på tur opp og frem. Ja. Flott. Takk, Lara. Da var det greit. Da var det greit. Yes. Takk skal du ha. God jul. Ja. Ja. Never sleep on the plane. A little bit afraid of flying, so I never sleep. No, of course, it will be good mood on the plane. But we have a game already on Sunday against our biggest rivals in Norway, Rosenborg. So we have to do it quite easy and training again tomorrow. Thank you. Thank you. Thank you.